Hei, Rasmus ser litt nærmere på BA Multilys 42 watts LED med IP65. BA Multilys er lavtbyggende, veldig lett og gir veldig mye lys for pengene. Den kan brukes stort sett overalt og til og med under kjøkkenskap. Den leveres med 2 meter ledning med støpsel, og du kan også koble direkte uten støpsel med hjelp av skøyten som følger med i pakka. Nå tenkte jeg skulle vise hvor lett det er å montere denne lampa. Ja, nå er det en del som har klaget for at det er litt mørkt her, så da tenkte jeg skulle hjelpe deg med å få litt bedre lys. Ja, så fort var det gjort. Det tror jeg ikke jeg brukte 1 minutt engang, og det er veldig enkelt å montere det her, lampene. Takk for at du så på. Hvis det er noe mer du lurer på om produktet, så kan du følge linken under.